Hei! Det en så stor ære for oss dumme ungdommer å få lov til å stå på denne flotte scenen her. Selveste Nationaltheatret. Ja. Så det bare å takke Hanne Tømta for det. Tusen takk. Sånn. Da var det gjort. Fint. Det noen god stemning her? Det noen god stemning her? Det noen god stemning her? Ja da, det bra. Det har vært noen litt sånn ubeleilige situasjoner som har foregått backstage her, under innspurten til selveste Nationaltheatret. Det har vært noen arbeidere som har foregrepet seg på Gisken og Frøydis Arman. Så hvis dere bare kan komme ut, skal bare ta ut syndebukkene. Da kan dere komme ut. Ja. Sånn ja, det var alle. Fint. Dette blåseren i bandet vårt. Nei! Fy! Si unnskyld. Ja, det greit. For denne gang. Men som straff så får dere ikke lov til å spille under dagens forestilling, så jeg blir nødt til å konfiskere deres instrumenter. Kjempefint. Da kan jeg gå. Ja, det var ikke meningen å ødelegge stemningen eller noe, altså. Da det egentlig bare å kjøre show. Hanne Tomta, Whip Those Slaves, kom igjen nå. Ganger kan det være snitt å være slem. La oss vise hensyn så vi får et riktig enda mer. Vi skal le av alle guttene, og jentene med. For du må tråkke bar som folk kan ta seg nær. Det subtilt og ikke slik det de fleste. Hva du driver med? Ja, jeg vet det veldig dårlig timing og, nå vi på selveste Nationaltheatret! Ja, jeg vet det. Og det ganske dumt, men jeg nekter å stå her på Nasjonal og synge «Vi skal leve alle guttene, og jentene med». Fortsett! Ja, men det bare fordi vi også morsomme! Ja! Det bare det! Det bare foreslår at vi endrer teksten at vi også morsomme. Det bare det! Ok, ja, greit, da gjør vi det. Fortsett! Ja, beklager! Ser du noen med en puse, bør du si fra til dem. Ganger kan det være snitt å være slem. La oss vise hensyn så vi får et riktig enda mer. Vi skal le av alle guttene, og le av jentene. Ja, bra! For du må tråkke bar som folk kan ta seg nær. Sitt inget mer subtil, og ikke slik det de fleste reagerer om du blir litt vild. Så husk å vokt ditt ord hvis du vil være snill. Snill! Jeg liker et bilde ditt på Instagram. Snill! Jeg har blitt planfader! Snill! Jeg ga 5 kroner til en uteligger! Snill! Wow! Dro på kostyme sist. Det tok på meg samme drakt. Det ikke greit! Jeg kan love at jeg ikke bruker samme drakta her. Det snilt av deg, men vær så snill å ta av deg det der. Ja, det? Som jente bør du skjønne at en rosa topp gal. Ja, vi må ha kostyme som mer kjønnsnøytralt. Skal vi bare bytte til noe litt mer passende? Ja. For du må tråkke varsomt. Si ting litt mer subtilt. De fleste reagerer.
rundt jord hvis du vil være snill. For du må tråkke bar så folk kan ta seg nær. Ditt eget mer subtilt og ikke slik det er. De fleste reagerer om du blir litt dritt. Så hvis du må godt ditt ord hvis du vil være snill. Snill. Et rop og hør da! Jeg tok på meg samme drakt. Og det er grønt. Fordi jeg har faktisk familie i Finnmark. Hei! Hei! Borti meg! Hei! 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 Amerikansk musikk! Vet du, Magnus har faktisk helt rett. Det er jo dritstøtende mot Afrika. Ja, men da driter vi åpningsnummeret. Nei, det gjør vi ikke. Ja. Jo, vi driter det. Kom igjen da. Sånn, kjempefint. Karo, vær så snill. Vi kan ikke drite i... Altså, jeg har øvd så mye på det der avslutningsløftet vårt. Ja, jeg vet det, Alfred. Jeg skal vi drite i det da. Ja, vi driter i det nå, ja. Karo. Vi bare gjør det sånn kjapt nå, så folk får med seg det, og folk er jo keen på å se det, ikke sant? Ja, det er kjempetydelig. Ja, det gjør vi. Vi gjør det? Ja. Det er bondtrykk, Karo. Det er dritkult. Ja, Karo. Det er bra. Yes, da bare kjører vi i gang videre. Det er kjempefint. Dere sparket blåserne våre. Ja, men dere må bare spille videre. Vi kan ikke spille neste snutt. Jo, det kan dere. Vi kan ikke det. Dere er bandet! Ja. Vi har hyrt dere inn til å spille snutter. Så dere spiller den snutten, og dere gjør det nå! Ok, du skal... Bror, tar du... Ja, jeg tar det, ja. Tre. Data, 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 data. Destination unknown, data, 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 woo, destination... Sammen, dette er au-pairen min. Nei, slutt da. Hva kødda, det er dama. Hva gjør dere? Vi spiller politisk ukorrekt. Åja, hva er det? Ja, det er kjempegøy. Bare følg med nå. Okay. Hvis jeg for eksempel legger på ja, vi elsker, prikk, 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 skal du legge på en måte det morsomste som passer best da? Klart. Ja, vi elsker barneporno. Hvem la på det kortet? Synes dere det er gøy? Overgrep mot barn er et økende problem i Norge. Det er jo ikke noe å le av det. Du... Altså, vi støtter ikke barneporno. Det er bare et spill. Det går an å vise litt hensyn, da. Er det vits å vise hensyn? Det er jo ikke noen barn her. Men vet du ikke hva folk har gått gjennom? Nei, det er faktisk helt sant det hun sier, gutta. Det er ikke noe morsomt i det hele tatt. Greit, vi fortsetter. Ja, vi elsker Shrek. Ja, vi elsker... Breivik? Hvem la på det kortet der? Hvem var det som la? Det er ikke morsomt! Det var utrolig mange som døde den dagen, og det synes folk er trist. Jeg har sett Utøya-filmen, og det var veldig, veldig sterk. Jeg trodde bare at angrepet varte i 50 minutter, men det varte faktisk hele 72 minutter. Uff! Uff! Det er lenge! Nå sitter jeg her og normaliserer terror. Jeg kan ikke være sammen med deg. Du er et monster! Pokker! Vi kan ikke spille det spillet, gutter. Det ødelegger oss. Enig, vi må få det bannlyst av Norge. Faren min jobber i ark. Jeg kan sikkert bli å trekke det fra butikkene sine. Ja, veldig, veldig lurt. Veldig, veldig god. Det er veldig, veldig bra. Bra, gutter. Jeg er så stolt av dere. Nå kan verden bli et bedre sted. For det er viktigere å være snill enn å ha det gøy. Ja, vi er helt enige. Thank you.
det er derfor vi i militæret legger stor vekt på struktur og disiplin. Her er fra papirene mine. Ja, takk du. Det ser bra ut det her. Da håper vi å få se deg videre på andre sesjon. Så bra, tusen takk. Det var veldig hyggelig. Ja, takk. Ja. Unnskyld, du, jeg tror kanskje det en liten feil med papirene dine her. Ja. Fordi vittnemålet ditt fra 10. klasse, så står det Markus, men 3. klasse videregående står det Margrete. Ja. Det ikke litt av forveksling med papiret, eller kanskje du har byttet feil skrive? Nei, det stemmer. Ja, men altså, det er helt greit for oss det, altså. Det er mer enn greit, faktisk. Det er super duper trupert, faktisk. Jo, det er det. Og du er jo veldig, veldig sterk. Du, jeg kan jo ikke engang se for meg all den dritten du må ha vært igjennom, på en måte. Det vet ingenting om i det hele tatt. Jeg bare sier jeg kan se for meg at du må ha hatt et helt jævlig liv, da, på en måte. Bare det jeg kan se for meg, bare sånn helt oppe her. Jeg bare ser for meg det, på en måte. Nei, vi stiller oss helt nøytralt i det her. Kaller du henne nøytral? Nei, du er mer enn nøytral. Du er eksepsjonell, som en rakett som skyter opp i verdensrommet i veldig, veldig høy hastighet. Det er det du er. Og vi støtter det 100 og veldig mange prosent. Altså, det gjør vi. Ja, det støtter vi veldig mye. Og vi er glad i deg. Vi vil faktisk gjerne takke deg på vegne av herren, faktisk. Ja, det er ikke på vegne av herren. Det er... Så takk for at du er det du er, på en måte. Ja, jeg tror vi sier takk for noe, så hører du det fra oss. Kjempefint. Ja. Takk. Hva faen var det der? Herregud, du kan jo ikke oppføre deg sånn her. Nå er det viktig at vi er profesjonelle, ikke sant? Herregud, altså. Hun var jo pen, da. Jeg bare sier at jeg syns den var pen, på en måte, eller sånn. Den. Det er ikke en den. Det... Hvis jeg hadde møtt det på byen, uten å vite hva det var, så hadde jo jeg kjørt på, da. Nei, herregud, ikke. Choo-choo. I would have sex with a transsexual babau. Jeg bare glemte lommeboken min, jeg. Ja, hent den, du. Så det. Jeg vil ikke ha sex med deg, bare så det. Vi vil ikke ha sex med deg, bare så det er sagt. Og det er ikke fordi at du er en sånn en. Det er bare fordi at det hadde ikke fungert, fordi at vi må faktisk forholde oss profesjonelle her i militæret. Det må vi, og du kan bare senke de forhåpningene dine, altså. Snuppeluppert. Fordi det skjer ikke. Du er rett og slett litt uattraktiv, faktisk. Jo, litt stygg. Det er veldig fornærmende å si. Ja, det er veldig frekt. Ja, jeg tror ikke han mente det helt sånn, med mer som... Du er jo vakker på din måte. Det er du, både ansiktet ditt og den tingen ansiktet ditt sitter, kroppen. Man kaller det kroppen på sånn også. Jo, det gjør man faktisk. Ja, det er jeg fullt helt klar over. Man gjør det, kropp, ja. Og det vi liker deg, og jeg liker deg, på en måte, det gjenspeiles jo i hele meg. Se her, tommeltott. Det er bare å si at jeg liker deg, vi liker deg, og jeg vil bare lurt på om du for eksempel kanskje vil gifte deg med meg. Nei, herre, ikke ta... Herregud, ta så ta dere sammen. Hva er det dere driver med? Ja, du, det. Hvordan gikk det? Nei, det gikk i hvert fall bedre enn da hun dvergen var her. Du er så frekk. Takk. Og så er du en skitten hore. Nei, nei. Og så er du my little slave boy. Yeah, boy. Come on, boy. Run, boy. A boy. Hallo. Er ikke det veldig 90-tallet å si? What? Er ikke det veldig 90-tallet å si?
Det er det kanskje. Ja. Det er det nok. Det der tar jeg, der legger jeg meg flat. Det var dårlig, det var teit. Ja. Sorry. Men kanskje jeg smart? Jep, det du. Absolutt altså. Ja. Ja, du jo grei liksom. Ja. Snill? Ja. God i gym? Bra på 60 meter. Jævlig bra toppfart. Raske muskelfibrer på deg. God til å lage mat. Indisk mat. Kinesisk mat. Meksikanske tacos. Ja, men du ruller taco-lefsa så bra. Det renner jo aldri noe ut av taco-lefsa di. Hvordan får du til det? Og så det så bra. Du har så bra håndtrykk. Du trykker pappa så bra i hånda. Du har så ru og god hånd. Og så du så flink til å tegne. Du har så sykt bra strek. Fargekombinasjoner du så god på. Jeg har ikke bra strek. Jeg fikk jo to i kunst og håndverk. Du to i kunst og håndverk? Ja. Men skal ikke jeg få et kompliment? Jo. Herlighet, selvfølgelig. Sorry. Du god på mye rart. Veldig mye rart. Veldig mye rart. Du jævlig god på å rimme. Mamma elsker deg. Uten mat og drikke duger verdens beste prinsesse ikke. Når du har stått sånn i 20 minutter. Kan du ikke komme og sette deg og spise litt da? Nei. Har du noen lyst til å snakke om Trine Lise? Nei. Mamma og pappa. Ja. Jeg har lyst til å danse, men alle jo så negative til det. Ja, men ikke tenk på dem da, Trine Lise. Jo, fatteren. Jeg får lov til å tenke på akkurat det jeg har lyst til å tenke på. Jeg har lyst til å danse, og danselæreren min sier at jeg skikkelig fint faktisk, men det la meg jo ikke. Jo, Trine Lise, dans hvis du vil. Ja, du får jo lov av oss. Ja. Hva mener dere nå egentlig? Tvinger dere meg til å danse? Nei. Nei. Tvinger dere barn deres til å slite seg ut? Nei, men det gjør vi ikke. Jo. Jo,
det gjør dere. Nei. Dere tvinger meg til å... Nei. Tvinger meg til å slide meg ut. Nei, Trine Lise! Nei! Ok, kanskje vi som familie skal sette mer tid så du kan få slappe deg. Nei! Nei! Dere skal ikke ta noe mer ansvar for meg. Ok. Vi barn trenger å forsende voksenliv i tidlig alder. Kanskje vi skal sette oss når vi spiser litt da, Trine Lise. Skal vi det? Ja. Det de voksne som skaper kjøpepresset. Hva skal en 13-åring med et belte til 5000 kroner? Har du det, Trine Lise? Hvorfor blir aldri gutters kroppspress tatt seriøst? Nei, er egentlig Mickey Mouse et førbilde? Hæ? Jeg vet. Åh, det er så vanskelig å være ungdom. Ja. Kjære politikere, foreldre og foresatte, jeg ikke en søt pike de kan herse med! Nei. Ok. Oi. Jeg lovte pappa å være 5 år for alltid. Nå jeg 13, gretten og stilt for retten. Hæ? Jeg er 16 år og sprøyter narkoman. Men kan du se hvor flink jeg er? Har du sprøyt narkoman, Trine Lise? Jeg har bare én ting å si til kunstneren AFK. You go! Ok. Oh, noen ganger føles det som at jeg blitt født på feil planet der ingen foreldre forstår meg. Jeg må lese. Ok, gjør det du, Trine Lise. Herregud, vi må gjøre noe. Vi må til psykolog. Ja, men jeg tror vi må starte med å avslutte det Side Plus-abonnementet. Var vel. Her kommer de som kan pule alle! Jo, hva skjer nå, Sjordal? Jeg kommer til å se det. Nasjonalteateret! Ok, kom i, kom i. Du så deilig, baby. La oss knulle hele natten. Du min sakselev i koffen dine. Evig stikke inn i deg. Forfra eller bakfra. Det samme for meg. De fleste, men hun var nysgjerrig og ville gjerne teste. For å miste jomfrudommen, fitte pikk det beste. Hun smakte på min kombo, og nå hun hetero-lesbe. Kuken eller fitte, suge eller slik, slik. Tre kjønner flere, baby, like ting med pikk, pikk. Tre kjønner flere, tre kjønner flere. Tre kjønner, tre kjønner, tre kjønner flere. En dag jeg badet hjem, syntes du bare jeg var tidig. Mange gleder, jeg kan ligge med meg selv. Jeg kan ha en ståpikk, men tisse likevel. Bare ta det du vil ha, for jeg har mange hull. Kuken, fitten, munnen, eller i det brun og gul. Kuken eller fitten, suge eller slik, slik. Tre kjønner flere, baby, like dygn med pikk, pikk. Tre kjønner flere, tre kjønner flere. Tre kjønner, tre kjønner, tre kjønner flere. Takk for oss. Skrutt!
problem er at jeg alt for snill. Jeg for snill, og det på en måte alltid bare vært på en måte. Jeg bare så utrolig positiv. Så hvis noen ber meg om å gjøre noe, da, så må liksom jeg bare si ja. Om det at for eksempel dette her fest, ikke sant, og noen ber meg å ta med seg et par ekstra, eller om det at jeg har en jentegjeng og gutteproblemer, eller med trykke skalla på et arrangement på Facebook, selv om jeg egentlig ikke har så veldig lyst til å dra en gang. Og ikke komme her og si at jeg bare kan si nei, for det jeg har prøvd, men det går ikke. Fordi sånn ikke jeg som menneske og person da, på en måte. Og en hel dag gikk jeg faktisk rundt og prøvde å si nei, men da var det ikke som jeg ble en helt annen. For eksempel Sandra Lyng Haugen, men det kan bare være fordi vi ligner så veldig mye. Folk sier at vi ligner, jeg bare, herregud, ikke si det, men liksom, ok, på en måte, også liksom, jeg med på det, på en måte. Og her om dagen så snakket jeg faktisk med venninnen min om politikk. Og det som jeg syns faktisk ikke at det så veldig hyggelig å snakke om politikk. Fordi folk blir så innmari sure. Og så sa jeg at jeg noen ganger syns at det kan virke litt grann som at det noen muslimer som på en måte ikke kanskje passer så veldig bra inn i Norge, på en måte. Og så ble hun skikkelig sur. På meg. Hun sa Hun sa at jeg var ondskapsfull. Ondskapsfull? Jeg vil jo bare at alle skal være venner. Og muslimer og nordmenn ikke venner. Så derfor skal vi bo i samme land. Muslimer, de liker ikke. Kulle og mørke og jobber. Og de nordmenn, vi liker ikke dårlig integrering og voldtekt. Og terror. Så jeg har bestemt meg for å slutte å diskutere politikk. Og jeg bare ser sønt på muslimer. Håper de bare ikke at de pakker sammen sakene sine og setter seg på første fløy tilbake til islam. Prompete. Okay. Svimlende. Nytenkende. Hyggelige. Karaoke-elskende. Ja, det er veldig gøy. Da var det klart. Grønne. Nei. Ja, ferdig. Kom igjen. Det var en slimete dag da Hoppen Ole bestemte seg fra en speilvendt innflytningsbord. De steintøffe gjestene kom klokken 7. Det var snille Bodil. Ja, jeg prøver i hvert fall. Sparsommelig Kari. Greit, jeg skal ta den. Kari er så sparsommelig. Jeg tror hun er halvt jøde. Det tror jeg også. Det er veldig rar i Sandra. Ja, jeg er jo litt rar. Jeg spiser mine egne buser. Ja, det er litt rart. Sexbombe til Kjetil! Og illeluktende Jonathan! Hva sa du nå? Illeluktende Jonathan. Illeluktende? Men jeg er jo ikke illeluktende, jeg er det. Nei, du er jo ikke det. Så hvorfor sa du det da? Det er jo bare en lek, Jonathan. Er det bare en lek om jeg kaller deg for fittetryne, da? Nei. Ikke greit!
Men skjønner bare ikke hvorfor jeg må være illukten, mens Kjetil får lov til å være sexbombete. Kan ikke jeg få lov til å være sexbombete? Jo, men hvordan kan enegde tvillinger være så forskjellige? Nå skjønner jeg bare ikke. Ok, men skal vi skrive om da? Hva vil du skal stå der? Sjekke. Sjekke. Og kule. Kule. Og smarte. Nei, supersmarte. Dere smarte. Og flink til å danse ballett. Det er ikke et adjektiv. Jeg må ta og skrive det. Det er en setning, det er ikke et adjektiv. Bare ta og skriv det jeg sier til deg. Herregud! Les. Hvis deg som fjesen går klokken 7, det var snille boter. Nei, vi bytter om den. Så skriver du teite. Så skriver du evne veiken. Soppefengte og flate. Les. Det var teite, Bodil. Er jeg teit? Nei, nå kjenner du hvordan det føles. Dere tror at det ikke blir ekte! Begynner det rimelig teit her nå! Evne veiken, Kari! Soppefengte Sandro! Flate Kjetil! Hva er det flat nå? Dere har rett! Adjektiv mekte! Snille Jonathan! Tusen takk! Slapp av! Helt siden jeg var 7 år gammel og lekte adjektivshistorie, så var det noen som skrev at jeg var slem. Siden den dag har jeg vært slem mot alle jeg møter. Men nå reddet du meg. Tusen takk. Jeg har bare skrevet på arket. Men bare... vi må jo redde de andre også. Rives det ikke papir i, min venn? Kan jeg bare gjøre en liten ting først? Ja, selvfølgelig. Strippende Sandra! Nei! Ser alt veldig fint ut, altså. Ja, så det. Så bra. Men du? Ja? Kunne vi kanskje fått vite kjønnene? Kjønnene? Altså, blir det en gutt, eller blir det en jente? Du spør om kjønnene. Men vær så snill. Det er en sak jeg ikke kan ta stilling til. Altså, hvorfor ikke det? Vi er uke 3. For det kan bli en datter. Ja. Og det kan bli en sønn. Ja. Men det finnes faktisk nå minst 59 kjønn. Det er bare tull. Vi skal få litt prinsesse. Eller en liten råtass. Ja, det finnes mange ting imellom, skjønner dere. Hæ? Hva da? Det kan poppe ut en unge som får tildelt kjønnet han. Eller du kan få et hundkjønn, men som føler seg som mann. Det er bare rart. Men før ditt barn kan si deg hva du føler seg som selv, vet man ikke om det er en Sara eller Torskjell. Er det en transe? Hermafrodit? Eller en kjønnsfri skapning? For et mareritt! Jeg heter Olav Harald, men i dag er jeg Michelle. For du må la ditt barn bestemme kjønnet selv. Ja. Wow, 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 wow. Nå er jeg
selv i lønn. Ufta! Hvorfor må vi skille mellom han og hun og hen? Vi jo bare mennesker. Å, fysj av meg! Tenk at vi var så dumme, trodde kjønn betydde alt. Du deg selv vårt, kveld var enn det vil bli kaldt. Jeg trenger ikke være macho for en tankevekker. Faktisk har jeg tenkt på selv, jeg vil bli møbelsnekker! Dere bestemmer, ja. Må ikke kveles, nei, nei. Av disse kjønnsrollene dere tildeles. Men dette jo egentlig ganske rart. Hvordan lærte den å synge? Hvordan ble den god i sang? Ja, god i sang. Det bare revy. Her humor, tøys og tull. Her ikke show og fjas. Nå blir det pause. Vi skuespillerne hadde en litt ubehagelig opplevelse i første akt, for det var nemlig en publikummer som ikke lo i det hele tatt under hele første akt. Og det veldig ekkelt for oss som aktører å stå på scenen og få null respons fra dette enkeltindividet. Og det derfor... Hei, unnskyld, kan du reise deg opp og sitte litt ordentlig? Ikke sitte på siden. Nei. Ja, du skjønte kanskje hva deg jeg snakket om nå? Jeg skjønte det, jeg gjorde det. Har du noe imot revyen, eller hva er det som er opplegget her liksom? Nei, altså, jeg bare synes det var skikkelig kjedelig. Kjedelig? Ja, fryktelig kjedelig første akt. Ja, kan det være litt mer spesifikk? Det var sånn hele, det var helt... Merkelig dårlig. Kan det være litt mer spesifikk? Hva... Ja, jeg hadde jo håpet, ikke sant, når det var nasjonalteater og, ikke sant, O Store liksom, ja. At jeg hadde håpet at det skulle bli litt lol når jeg bestilte billetter. Ja. Men herlighet, så dårlig det greiene var. Hva slags humor det du har da? Når det du fornøyd med, liksom? Jeg tar senkveld, da. Senkveld? Ja, senkveld synes jeg dritmorsomt, fordi det er så rabba. Ikke sant? Ja. En nummer så rønnis. Ja. Ja, herregud, så dårlig det Det synes jeg dritt av le er veldig mye. Ja, ok. Masse. Greit. Det noen andre her som noen ting imot revyen, så det fint å si frem det nå. Hæ? No. Hei. Likte du revyen, eller? Nei. Nei. Ok. Bæsja du nå, eller hva? Ja. Ja, ok. Ja, det er ikke meningen å komme inn her og lage noe dårlig stemning eller noe. Altså, det er bare veldig viktig for oss som aktører at publikum-aktør-relasjonen er her og er til stede. Ja, morgen du. Ja, morgen. Hei. Hyggelig at det ble en sånn forsamling, og det var veldig morgen. Du pratet om det med humor. Ja? Ja, at det var litt sånn labert, og det er greit. Det er greit, for humor, det skal ikke alltid være gøy. Nei, det vet jeg. Humor, det skal være fint. Og jeg og en basse, hvis du bare reiste opp, basse. Han, Ole Brian Basse, det er det fulle navnet. Og vi satt jo opp revy vi også, jeg og en basse, i det henne heter for Bogheimlandsrevyen. Ja, den russe revyen nordpå. Og du spilte, basse vet du, han spilte en sketch hvor han var en sånn kaktus. Og så, ja. Og så satt han seg opp på en annen, og det var ok, basse. Jeg vet du har slitt mye med det der. Det så jævlig vondt ut, Basse. Ja, det er ikke meningen. Det er bare sånn at det er derfor vi setter pris da, for at hvis det noen som ikke liker det, så er det bare å si ifra. For vi er liksom, vi er humble, og vi... Hei. Mette er bare veldig kjent, Mette. Jeg og Mette går på første klasse på Ullern. Gud... Vi er 01. Det er vi er 01. Hashtag 01. Og det blir... Så hyggelig. Vi synes at Tore er veldig kjekk.
Ja, Tord, ja. Ja, jeg synes han så smart. Vi alltid pleier å si en Tord. Ja, Mette er døv, men... Ja, hun er 0-1, men hun har rullet veldig mye med russen, og det ble fått veldig sånn basslyd i hodet sitt. Litt sånn bar bass, men det greit, men jeg vet du sliter veldig mye med det, Mette. Ja, ja. Sånn det. Vi har jo laget en revy som skal passe litt forskjellige sjangre av både humor og mennesker, da. Og det derfor vi... Tante, vi behøver ikke... Ja. Jeg tanten til sju. Ja, sett deg ned, tante. Ja, sett deg ned, tante. Det går fint. Ja, beklager at det var litt, sånn, litt flaut for sju, men det tåler du sju. Ja, det går fint. Du ser veldig ut på den, liten ut på scenen. Ja, det er en det er veldig stor scene. Det er en veldig stor scene. Ja, hvor stor er den? Kjempestor? Jeg har ikke målene akkurat nå. Det, men du har lært deg så mye replikker. Hvordan har du klart dette her? Hvor lenge har du jobbet med revyene? Det er en lang øvingsperiode. Ja, hvor mange år har du jobbet med denne her? Nei, det er bare et par måneder, tante. Et par måneder? Ja. Ja, men det er jo helt sånn. Oi. Ja, tante har kreft, og det er bare å... Ja, det... Uff, det visste jeg ikke, tante. Ja, tante sliter veldig mye med det. Ja. Ja, vi kan snakke om det etterpå, vi, tante. Ja, sånn er det. Noen liker vi, noen liker ikke. Og det er helt ok. Jeg er Hanne Tømta. Hei. Teatersjef for Nasjonalteatret. God dag. Jeg vil bare si at den... Er veldig dyr. Det kan veldig jeg se dyr. For meg. Den er sikkert og veldig... Og den der, du ser den? Ja. Ser du den? Lyskasteren. Veldig dyr. Det kan jeg se for meg. Veldig dyr. Absolutt. Og den, høyt opp. Oi, ja, den ja. Wow. Ja. Den var stor. Kostbar. Ja, det kan jeg... Kostbar. Det kan jeg se for. Bok for Hanne. Dypere. App, dypere. Ja. Ja. Tusen takk. Kyss hånden til... Ja. Til Hanne. Kyss foten. Kyss den. Ja. Det lukter kanskje litt tåfus, men det går bra. Litt, men det... Ok. Det er mange store mennesker og mange viktige personer her, så det er veldig hyggelig, altså. I år så valgte jo Nissenrevyen konseptet Snill. Så da deg da, for eksempel, du likte jo ikke revyen vår. Nei, jeg hatet revyen deres. Ja. Er det noe vi kan gjøre for deg, for at revyen blir litt bedre, eller at det kan bli en bedre opplevelse? Ja, den der adjektiv-sketsjen. Ja, adjektiv. Ja, den skjønte jeg ingenting av. Men hva greia der? Kan du forklare den sketsjen for meg? Nei, altså det var en adjektivshistorie, og så ble adjektivene ekte etter hvert. Utrolig urealistisk. Ja, det er litt urealistisk. Ja, det er litt årets sånn revypris, men det er jo bare revva. Vet du hva? Vi kan lage en deal, ok? Vi kan få forklart den sketsjen for deg, men det er bare hvis du lover... Å le, og klappe, og skrive en god Facebook-anmeldelse om revyen vår, og reise deg applausen, som er helt vanlig å gjøre når man er og ser et stykke på Nasjonalteatret, uavhengig av kvaliteten. Ok? Ja, jeg har lest litt på statuetten, og det er faktisk akkurat sånn der man må gjøre det. Så jeg er helt enig. Ja, greit. Det er deal. Greit. Ja, men da sier vi det. Ok. Da starter vi andre akt. Hanne Tømte, sip those whales. Kom igjen. Mamma! Ja. Hei. Har du begynt å snorte kokain, Gustav? Ja. Ja, det er ungdomsopprør, så det.
Ok. Hvis du vil det, så syns jeg at du skal prøve det. Men vi har funnet sopp, fordi vi la merke til at du ikke spiste så veldig mye av mamma sine supergode koteletter på påskeaften. Så da tenkte vi at du kunne bruke de til å lage for eksempel, jeg vet ikke, vegetarmat. Ja, fordi hvis du har blitt vegetarianer, så er det helt ok. Fordi vi er en åpen familie. Ja, men jeg er ikke vegetarianer. Du bare spiste jo innmari lite og sånt i det siste, Gustav. Ja, og vi var på, jeg var på sånn der møte med skolen, og da begynte vi å snakke om at gutten i din klasse har begynt å få sånne der spiseforstyrrelser. Mamma, det er bare at jeg ikke spiser gris akkurat nå, ok? Ja, det er helt greit det, Gustav. Fordi vi er en åpen familie, men det har vært veldig mye inne alene og sånn på rommet ditt, Gustav. Ja, og vi tenkte jo kanskje at vi kan ta en sånn liten ferietur, kanskje med Kiel-fergen. Ja, eller kanskje til Syria, jeg vet ikke. Ja, for eksempel, men er ikke det veldig farlig, egentlig? Det kommer helt an på hvilken side du er på, det, så det. Nå skjønner jeg ikke helt hva du mener her, Gustav. Mamma, det er noe jeg burde fortelle dere. Jeg er ekstremist. Jeg har lyst til å bli med i IS. Det er veldig nytt. Og veldig spennende. Men helt ok. Vi godkjenner det, fordi vi er en åpen familie. Så bra, jeg visste at dere kom til å godta meg. Men er det noe vi kan gjøre for deg da, for å gjøre overgangen litt sånn enklere da, Gustav? Kanskje vi kan ta på sånne hijaber? Ja, det kan vi gjøre. Jeg har jo faktisk med meg sånn her, så da kan du ta den. Nei, nå var du inne, Mari, pen. Nei, synes du det? Jeg synes du var skikkelig pen akkurat nå. Alka Akmer! Oi! Oi, kanskje du skal slå meg litt sånn hardt på kinnene, Gustav? Ja. For eksempel Sonja. Er overgangen enklere enn nå, Gustav? Ja, det... Kanskje vi kan ta og lage sånn videosnutt? Ja, sånn yes-video! Ja, det er gøy! Skal jeg den? Og så setter jeg meg sånn her! Kjempebra! Ta med soppkurven! Jeg må ikke glemme den! Ute på tur, liksom! Si yes! Yes! Er det ikke Agner? Er det ikke Agner? Skal jeg skyte en gang til? Nei! Ikke gjør det! Nei. Ikke. Hvis du vil det, nei. Så syns jeg at du skal prøve det. Mamma, jeg vet at du prøver å møte meg med åpenhet, men jeg kveles av det. Kan du ikke være så snill og bare kjefte litt på meg? Kan du ikke være så snill og bare si at jeg tar feil? Jeg trenger grenser! Ja, det kan vi godt prøve på, Gustav. Fordi vi er en åpen familie. Så hva er det jeg skal gjøre da? Nei, siden du spør så innmari pent, Gustav, så kan vi sikkert komme på et par ting her. For eksempel så kan du kanskje begynne å legge deg etter et kvarter en halvtime tidligere. Ja, jeg kan det, ja. Ja, og okay. Hvis du ønsker sånn på tampen før du går til døra på vei til skolen, så kan du kanskje ta en liten sånn teskje med Sana Sol. Ja, ok, ja, jeg kan sikkert det også, ja. Og dette kan du selvfølgelig velge helt selv, Gustav, men kanskje du skal slutte å spille det der World of Warcraft-spillet ditt? Mamma, nei! Ekstremisme er et økende problem i dagens Oslo. Skal vi slå hardt ned på det?
Eller skal vi møte dem med åpenhet og toleranse? Vi I Nissenrevyen vet ikke. Og orker ikke å ta stilling til det heller. Så gjør som oss da vel. Og stem blankt. Hashtag blankt. Blankt. Yes, yes, yes. Da dere var det bandets overtyre neste. Men som dere sikkert fikk med dere, så mistet vi alle blåserne våre I første akt. Og det blir jo for litt problemer. Ja. Men vi tenkte det sånn at kanskje dere der ute I salen kunne hjulpet oss med det. Ja, ja. Da tar vi det sånn. De som identifiserer seg som hankjønn, vi kan synge den tonen her. Hva? Hannkjønn der, ja. Og så det de som identifiserer seg som hundkjønn. De kan synge den tonen her. Ja, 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 kjempefint. Og de som identifiserer seg som billettkontrollører, de kan drite og dra. Og så tar vi de to tonene. Det var hannkjønn der, og hundkjønn der. Og så holder vi de to tonene så høyt vi kan. Hjelp oss nå. Tusen hjertelig takk!
søndag, vi står alle sammen her. Ja! Chille med venner og bare drite I sånne kjedelige mobilregninger. Syke opplevelser til for å deles. Med Chess Brawler kan du enkelt overføre data du kan bruke opp til neste måned. Og med Norges beste 4G-dekning kan du streame så mye dubstep du bare hypp på. Eller bare bli svett når du breaker. Å, lø! Det var fett, ass! Way! Bare send oss en dab på Snap, og så oppretter vi et nytt abo for deg. Og sender regningen rett på paden. Det så enkelt og så fett. Du gay? Helt normalt, mann. Logg inn på Chess Fag og møt med ham. Kanskje skjer noe mer? Og med Chess Fuck You Mom, kan du sette på foreldrelåsen slik at ikke parentsa får med seg at det fete du driver med? Og med Chess Envis kan du legge ved alle sangene fra Walkmanen rett inn på Jodel! Vår helt nye tjeneste Chess Slut. La deg kartlegge hvem som har hooka med hvem. Bare snur fidget spinneren, spiser Mentos Fresh hvis du drikker en Urge. Det chill, bro. Det viktigste at du gjør din greie. Takk, takk. Akkurat slik jeg så det for meg da jeg skrev det. Merkelig hvordan vi reklamemenn aldri blir for gamle til å fange essensen av dagens ungdom. Halla! Halla som bare faen! Hei. Gratulerer så jævlig mye med drittungen, da! Hæ? Jeg hørte at du skreik på andre siden av gangen, mutteren, og det jævlig bra jobbet! Jeg ikke svensk, jeg bare kødde med deg. Jeg heter Martin og kommer fra russeservice, dugnadssiden og liksom russedress.no, men jeg jobber liksom på OK. Jeg jævlig klar for å kjøre en liten bestilling nå, bare komme I gang med RT. Du, jeg har vært russ for veldig lenge siden, så det tror jeg feil. Det vet jeg, mamacita. Jeg tenkte på den bitte lille legenden jeg nå da, vet du. Nå? Nå ja, nå det dags for at bestille. Ja, det bare at jeg akkurat født liksom, så det passer litt dårlig egentlig. Ja. Da blir det ganske mye dyrere, for da rekker vi ikke den der første fristen inne på nettsida. Men jeg kan komme tilbake en annen dag, da blir det, ja, ok, Nei, men, greit. Blir det veldig mye dyrere da, eller? Ja, da blir det jævlig mye dyrere. Ja, men da bare gjør vi det nå, da. Det bab. Ja. Okay. Det Bislett bab, faktisk. Det nattmat. Det så jævlig, det bare helt sånn. Har du sett Løvenes konge? Hæ? Har du sett Løvenes konge? Det en jævlig bra film. Ja. Ja, kjør sånn Simba. Simba, fort. Ok, vet du hva jeg ser nå med en gang? Det her ser jeg at Oslo Handelsgym. Det blåere, så det blir sånn gullskrift nedover beinet. Ja, det blir jævlig bra. Har vi begynt å tenke på navnet Mamacita? Ja, Nicoline. Nicoline, ja, da tror jeg døper hun for Nicoline, hvis det bare kommer litt sånn. Her sånn, da var det. Check.
Jeg tenkte egentlig ikke på navn på det lille runketrinnet nå, mutter. Nå tenkte jeg på konseptnavnet, for det må jeg spikere nå jævlig fort. Konseptnavnet? Ja, har vi begynt å tenke der? Nei. Du er jo helt noob, jo. Ok, skyt et eller annet, så bare får vi det inn. Ok. Big titties and vaginas. Ja, som konsept. Som konsept, ja. Ja. Ja, det er bab det, altså. Det er Bislett bab, det. Ja. Det blir jo uansett bare dekk-dekk-dekk-dekk-navn, så det ordner seg helt sikkert. Okay, ja. Og så jeg bussjefen Randi rett inne på rom 302. Masse alternativer uansett som vi tenker å gå for, så det blir jævlig. Bussjef! Det er født en helt naturlig bussjef på Ullevål i dag. Hun er så jævlig søt og liten, og det er faen av big titties and vaginas. Ja, det ser jeg med en gang. Da begynner det å spinne noe jævlig, og så begynner det å få litt sånn resning. Men det er en helt annen sak, på en måte. Og litt sånn off the record nå, mamma, så er det faktisk født 24 andre deilige skeletts på Ullevål i dag, så det jeg har gjort da, jeg bare tatt meg litt grann friheter og slengt dere sammen til en bitteliten gjeng, og vi i gang, og vi har buss. Vi har buss! Vi har hvertfall buss. Det har vi. Så sliter vi litt med den der EU-godkjenningen, ja, men det ordner jeg. Og så er det fint hvis du og jentene får solgt unna dassrullene nå litt sånn kjapt. Martin! Så kommer vi i gang Martin! I løpet av et par dager. Bussjefen på rom 302 har blitt veldig, veldig syk. Ok, ja. Og så har jeg noen hurtigladere som du kan selge. Nå er hun død. Kribbedød på bærsjefen? For faen, da blir det jo ikke noe kongla på meg og rulling og tryv og noe. Helsikke, altså. Men du, det her er jo egentlig dritbra. Hvorfor er det dritbra? Jo, for da kan du ikke kline være bussjef. Bjørn Dæhlin, jeg var tullet av Gregers. Hyggelig, hyggelig du! Ja. Du var litt tjukkere i virkeligheten enn på bildene. Er du gravid? Nei, jeg var tullet. Herregud, jeg tullet som en joker guy. Fortell meg litt om deg selv. Ja, jeg heter Marianne, er 21 år gammel. Er du 21? Jeg trodde du var 60. Nei, jeg var tullet. Herregud, jeg tullet som en joker guy. Du lukter faktisk ganske godt. Jeg kan drive med, egentlig. Ja, jeg jobber i barnehage. Barnehage har drivet med sånn pedofili. Nei, jeg var tull. Herregud, jeg tull. Jeg er sånn junkie guy. Herregud, jeg tull. Nei, hva jeg driver med? Nei, jeg jobber som kloakansvarlig nede i Oslo kommune. Nei, jeg var tull. Herregud. Jeg jobber som MeToo-ansvarlig på Nasjonal. Nei, jeg var tull. Det skjer jo ikke sånn her. Du, jeg studerer tekst på Vesterdals. Vil du ha noe drikk? Ja, gjerne det. Skal du spandere på meg? Ja, jo da, jeg kan det. Nei, jeg var tull. Jeg skal ta det. Herregud, slapp av. Jeg skal ta det. Herregud, altså. Du, jeg er på date, og det er jævla dårlig stemning. Kan du få meg ut herfra? Jeg gidder ikke mer av den hora. Nei, jeg var tull. Herregud. Nå skal jeg tulle litt med han der. Nei, det tenkte jeg. Korrekt kaffe, min fitte! Hele familien hater deg. Du er resultatet av incest! Jeg gidder ikke mer av det her! Jeg gidder ikke å betale! Nei, jeg var tullet! Herregud! Ha litt humor! Hva er det med deg? Slapp av! Vær så god! Ja, takk. Nei, hva er det du gjør? Men i helvete er det ketchup i kaffen min! Hæ? Nei, jeg var tullet ned og dritgod! Slapp av! Herregud! Men nå ble jo jeg helt våt. Var det fordi du ble kåt av meg? Nei, jeg var tull. Herregud, jeg tull. Jeg er sånn joker guy. Jeg tull. Ja, jeg tror jeg må gå nå, jeg. Jeg må rekke en båt. Så... Men Marianne, ikke gå. Hvorfor ikke det? Unnskyld, jeg må si noe. Jeg har en uke igjen å leve. Og jeg ønsker å tilbringe den siste uka med en annen meg selv. Ja, Nei, jeg var tull. Herregud, jeg tull. Jeg er sånn joker. Hva er det som skjer? Å nei, å nei, å nei! Nei, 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 nei.
gang, hennes jeg bare tullet for mange gang. Havner jeg og de rundt med en alternativ virkelighet, der ingen forstår noen ting, og ingenting henger på greip. Vær rolig! Kan dere bort og hat dere? Nei, jeg bare tullet. Jeg må komme igjen. Ja, hvordan får man det vekk da? Jeg vet ikke. Ja, men det jo du som har fått oss hit. Ok. Den eneste måten jeg kan få det bort på, jeg vil si noe ekte og genuint. Ja, så si det da! Jeg tør ikke! Si det! Ok. Jeg er egentlig veldig redd for mennesker, og har masse angst. Og jeg skjuler meg bak humoren min, for det er egentlig ikke morsomt. Takk for at du åpnet deg. Ja, men du må lov ikke si til noen at jeg sa noe ekte. Ja da. Lov du! Ja, jeg skal ikke si det. Men jeg tror kanskje ikke at det blir en date nummer to da. Nei, jeg skjønner jo det. Jeg var jo dum. Neida, jeg bare tulla. Neida, jeg bare tulla.
bruker ikke stativ i den sketsjen her, så bare det egentlig arbeider. Ikke agurk. Ikke agurk i sketsj. Bruker aldri det. Har agurken. Sorry. Ja, jeg tror vi bare er til å kjøre black. Jeg bare begynner om igjen, for det her blir litt dumt, faktisk. Hei, dere! Som dere så i første akt, så spilte vi en veldig morsom sketsj om en adjektiv historie. Som vi alle sammen har vært med på å skrive og improvisere fram. Og, ja, det er jeg som har skrevet den. Samme av det. Og i starten av andre akt så hørte jeg at det var noe som ikke helt skjønte det humoren der egentlig helt. Så da har jeg bare fått med meg skuespilleren her nå til å bare spille den en gang til, og så skal jeg bare forklare humoren der litt mer sånn inngående. Og det tror jeg kan bli ganske gøy, faktisk. Så, ja, ikke sant? Så da må du være rett i ryggen, Nora. Altid rett i ryggen når vi spiller sketch. Da er vi alle på jobb. Alle vet det, Nora. Kjempefint. Da er det bare å huske på å være kjempe morsomme. Og så sier jeg bare vær så god. Prompete. Ok. Svimlende. Ja. Ok. Her kommer vi rett inn i liksom action in media stress. Hva skjer her liksom? Ja, det får vi snart vite, så bare slapp av. Go. Nytenkende. Ja, hyggelig. Karaoke-elskende. Ok. Her ser jeg at noen av balkongene begynner å henge med på greia og sånn. Det er jævlig bra stemning. Og så la jeg inn en skikkelig morsom vits her. Grønne. Det er fargehumor. Der er vi på jobb. Okay. Det var en slimete dag da Hoppen Ole bestemte seg fra en speivent innflytningsfest. Vi steinte Beklager. Jeg var nødt til å beklage på vegne av Nissenrevyen. Fordi de her har ikke stått på Nationaltheatret før. Men det har jeg. Jeg spilte jo Fanny i Fanny Alexander her for et par, 10 år siden cirka. Og jeg tror det syns en del at jeg gjorde det. Ja, jeg er ganske mye bedre. Dere husker meg sikkert, men jeg skal bare ta en liten replikk. Så jeg bare husker, jeg satt her, og så sa jeg sånn. Kommer pappa til å dø? Ja, det er bare et eksempel da. Men, så jeg må bare beklage. Sorry. Hva var det jeg skulle si? Tusen takk. Glem det. Go. De steintøffe gjestene kom klokken 7. Det var snille Bodil. Christian er flink, dere. Han er god. Men akkurat her så fungerer ikke du så veldig bra. Du gjør ikke det. Jeg beklager, altså. Så jeg tenker bare at du skal hoppe til rare Sandra, så tror jeg det blir mye bedre, ok? Yes, love you. Rare Sandra. Ja, jeg er jo litt rar. Jeg spiser mine egne buser. Okay. Det er gøy! Gøy. Sexbombe til Kjetil! Illelukten, Jonathan! Hva sa du nå? Illelukten, Jonathan! Illelukten? Jeg er jo ikke illelukten, jeg er det. Nei, du er ikke det. Så hvorfor sa du det da? Jeg vet ikke! Det er bare en lek, Jonathan. Er det bare en lek man kaller deg for fittetryne, da? Ikke greit. Herregud, jeg bare elsker fittevitser. Fordi jeg har så utrolig stort urinrør, det er bare det. Call me, bitch. Nei, men jeg skjønner bare hvorfor jeg er illelukten, men Kjetil får lov til å være sexbombete. Kan ikke jeg få lov til å være sexbombete? Jo, men hvordan kan enige de tvillinger være så forskjellige? Det skjønner jeg bare ikke. Ja, det er også veldig morsomt. Fordi Sjur og Alfred, de ligner jo ikke. Ok, skal vi skrive om da? Hva vil du skal stå der? Sjekke. Og kule. Kule. Og smart. Nei, sure. My sweetheart. Kan vi bare ta en kjempekjapp sånn regisamtale i kongelounge-lounge-lounge-lounge? I kongelounge-lounge? Nei, vi skal ikke opp i lounge. Ikke? Nei, men ta det her. Kom hit da. Regisamtale! Sånn, kan jeg bare få noe lys? Light. Thank you. Du, sure. Går det bra med deg, eller? Det går veldig fint. Ja, det er bare at du er ikke så veldig morsom akkurat nå, bare. Karo, vi står midt i publikum, alle ja. Hører hva du sier. Ja, det er meningen. Det er en del av, liksom... It's a masterclass, it's okay! vet du hva vi gjør nå, da, Kjørt? Da bare tror jeg at du bare står stille her, og så bare spiser du noe frukt og grønnsaker, og så bare spiller Karo. Jeg deg. Jeg tror det kommer til veldig morsomt hvis jeg bare spiller deg nå, Kjørt. Ok, bare skriv det, bare gjør det, bare skriv det, bare gjør det nå!
Det er rebbe. Ikke sant? Her har vi rett på sjangeren. Det kan hende at jeg har jobbet med veldig mye ulikt. For eksempel så har jeg spilt Utøya-filmen. Jeg fikk jo regi av Erik Poppe der. Ja. Det er veldig tydelig, eller? Ja, du hadde ikke så stor rolle i den filmen uansett. Nei, og hvilken film er det du har spilt i dag, Asher? Jeg har spilt i Knerten. Ja, og vet du hva? Ikke sant? Det er jævlig kjipt å spille en film med en kvisttassurist overhånden av deg! En kvist! Ja, Karo, det... Jeg bare melder deg, Sjur, en kvist! Ja. Vent litt. Å, herregud, jeg bare kom på noe. Nora, hva var det jeg vant her nylig? Caroline. Hvilken pris var det? Beste kvinnelige skuespiller. Vet du, jeg hadde helt glemt det. Nei! Herregud! Tusen takk! Kan jeg bare... Stine, Katrine, Line, I don't know. Kan du bare komme inn med prisen? Ja. Æsj, Katrine, Stine, whatever. Kan jeg bare få noen profesjonelle hender til å bære den her? Noen som har jobbet på Nationaltheatret, er så snill? Det er veldig ekkelt at du tar på den sånn uten handsker. Er ikke det veldig nasty? Jeg trodde det bare var for Sånn, ja, takk. Spesielt Kine, det var helt nydelig. Hjertelig. Sånn. Ok. Karo. Oi, nei, herregud, tusen takk. Jeg hadde aldri forventet det i det hele tatt. Ok. Denne her la egentlig jeg søpla med en gang jeg fikk den, liksom, men greit. Karo, har du ødelagt fucking, har du ødelagt prisen? Yes, I did. I just did. So. Sånt skjer! Jeg ville ikke ha den uansett! Jeg får bare Katrine til å lime sammen etterpå, så det null stress. Ok, da vi rett på her igjen. Hva var det? Jo, det var regi. Sånn, ja, ok. Bare gjør det! Bare skrid det! Bare skrid! Bare gjør det nå! Ja. Det er ikke sant. Her er du helt ræva, skuespillteknik, Kristian. Vi er på Nationaltheatret! Vi står der hvor Wenche Foss har stått. Vi står på Nationaltheatret, og så spiller du sånn på Nationaltheatret, Kristian! Ja, unnskyld. Bukk for nasjonal. Ja. Store Hanne Tømta. Tusen takk. Gud. Tusen takk. Ja. Ok, ikke sant? Og der er du helt rabba på kløinga di. Ja. Vet du hva, Nora? Toralf Maustad, han ville snudd seg i grava, og det bare sier jeg. Ikke ta, Toralf nå, Karoline. Altså. Alfred, du står innmari oppreist for å være flat. Gjør du ikke det? Det er ikke rart at ikke han vant beste mannlige skuespiller. Nei, ikke Karo, ikke, fy faen. Ikke ta opp det. Fy faen, det er så jævlig dårlig. Er det mulig? Karoline, hva som skjer nå? Har du lyst til å holde toppen av statuen ditt, så du kan bare kjenne hvor tung den er? Alfred. Den var tung. Masse gull. Karoline, hva som skjer nå? Jeg vil bare fortelle deg. Karoline, vær så snill. Vet du hva jeg tror her? Jeg tror at dere spiller den sketsjen her dårlig med vilje. Nei, det gjør vi ikke. Nei, det er så jævlig tydelig. Det er så jævlig tydelig. Herregud. Vet du hva jeg blir, sør? Jeg blir oppriktig lei meg. Ser du hvor lei meg jeg er nå? Nei, det gjør jeg ikke, Karoline. Nei. Jeg vil bare minne dere på at dette her er en grunn til at jeg har fått alle disse tingene her. Det er en grunn til at jeg er den personen jeg er. Ja. Hele begynte her. Skal pappa dø? Sorry, det er bare... It's acting, I don't know. Karoline, hva som skjer nå? Kan du fortelle meg hva det som skjer? Hvorfor står du og ranter på alle skuespillerne her? Kan du ikke bare... Jeg synes det er litt platt. Platt? Ja. Synes det er litt platt, bare. Vi fikk jo ganske god respons med en sketsj her i sted. Jeg skjønner ikke hvorfor du skal... Vi fikk helt OK respons med en sketsj her i Stasjur. Men vi fikk ikke god nok respons, for dette er den beste sketsjen i hele revyen! Nei, men hva med den der snill elsker med meg og Alfred og Jakob? Den er gøy! Den er jævlig lol! Den
er kjempemorsom. Der er du så jævlig ræva nå, da. Hæ? Å, fy, vent da. Du har skrevet en sketsj så du kan stå i bar overkropp på scenen. Og det er så jævlig flaut. Nei, det har hun ikke, Karoline. Her kommer jeg, Big Therese. Vet du hva? Det er så jævlig flaut. Begynn å grine, da. Begynn å grine! Herregud. Vet du hva? Jeg har skrevet helt, helt hårreisende. Karoline, helt hårreisende. Karoline, kan du være som å si meg hva i den sketsjen her er det som er så utrolig morsomt? Ja, det kan jeg gjerne gjøre, sjur. Ja, fortell meg det. Det som er gøy med denne sketsjen her, er at den er lull. Ok. Så er det jævlig innmari intelligent humor. Ja. Så er den jo morsom, da. Ja. Og så er det jeg, beste kvinnelige skuespiller, med halv statuett. Og Fanny på Nationaltheatret, som har skrevet den! Pølsetullinger. Jeg heter Børre. Jeg har 3-årig utdanning fra Ris ungdomsskole, og jeg er mobber på heltid. Mange mennesker mener vi har blitt for hårsåre og fintfølende i dagens samfunn, og oppfordrer til ikke å mobbe. Jeg mener det motsatte. Jeg synes vi skal mobbe mer, for da herder vi på en måte de menneskene rundt oss, og alt blir bare mye, mye bedre. Folk er for snille og tolerante, og vi må lære oss å være slemme og ærlige for at folk skal kunne forbedre seg. For eksempel så ble jeg faktisk litt mobbet selv på barneskolen, fordi at de andre barna sa sånn, du kan ikke telle, mammaen din han er tjukk og heter Pelle, eller sånn der. Men i ettertid har det faktisk vist seg å være helt feil, fordi at mobbingen gjorde meg til en bedre teller, og nå kan jeg telle til rundt 15 et sted. 1. 2. Ja, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, boll, 13, 14, 15, takk. Her et tips eksempel på hvordan mobbing ser ut i mange klasserom i dag. Men dere har kanskje lyst til å lære dere å mobbe selv, så jeg skal vise dere litt sånn kreative og litt sånn viderekommende mobbemetoder som jeg har gjort selv. For eksempel så bytta jeg bakgrunnsbildet til læreren til You Loser. Og det er ingen som liker å bli kalt You Loser, så hun ble skikkelig sinnet på meg, og jeg fikk ikke lov til å... Eller jeg fikk litt adferdsanmerkning da, for å si det sånn, men... Henger fint på kjøleskapet den, så det går bra. Denne meldingen her sendte jeg til mamma. Ja. Og da ble mamma skikkelig sinnet på meg og sånn, så jeg fikk ikke lov til å dra på origamiøving på en uke. Så den pelikanen jeg drev og bretta fikk alt for korte vinger, og jeg ble ikke noe fornøyd med det hele tatt. Dette er fetteren min, Ulf. Hei, Ulf. Hei! Ja. Hei, Ulf! Kille, kille, kille! Der er Ulf fetteren min. Ulf! Hei, Ulf! Han er en fin fetter, men han er skikkelig irriterende siden han aldri vil leke med meg. Selv om jeg sier, lek med meg, din lille drittunge, lek med meg! Så vil han aldri leke med meg, så det jeg gjorde var at jeg sendte et bilde til mammaen hans. Og så viste han mammaen hans var tanta mi, så uflaks kan man altså...
Nå skal jeg mobbe noen av dere her i salen for å vise hvordan det gjøres. Hva heter du, for eksempel? Andrea. Skikkelig prompet navn, for det første. Skikkelig klart. Jeg ser at du sitter ved siden av tre som dere har sånn røde genser av tre. Og jeg visste at rød er faktisk samme farge som mensen. Så det er skikkelig kleint at du driver og har sånn mensen-folk ved siden av deg, sånn tre tamponger. Du vet at jenter må jo ta tamponger i munnen når det kommer mensen, så det er skikkelig kleint. Hva heter du da? Hva heter du? Rett bak. Navn. Petter? Petter Guskebue. Det er egentlig ganske fint navn, da. Jeg ser at du har beige skjorte. Og hvis du prøver å si beige mange ganger fort etter hverandre, hva blir det da? Bæsj, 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 bæsj. Skikkelig kleint. Ok. Hallo, jeg med noen sånne smilefjeser, fordi jeg smiler skikkelig mye siden jeg ble mobba skikkelig mye. Fordi mobbing gjorde meg til en bedre teller. Så forhåpentligvis kan dere slutte med det der mensen-greiene deres bort på hjørnet her. Kanskje du kan ta sånn bæsj, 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 bæsj etter genser, så det hadde vært skikkelig fint. Så fortsett å mobbe hverandre. Mobbing er bra. Nå er jeg skikkelig, skikkelig glad og skikkelig, skikkelig lykkelig. Hakuna Malala! Forskjellen på en blondine og verdensrommet. I verdensrommet er det håp for intelligent liv. Jeg synes det er veldig gøy, egentlig. Synnøve, var det du som postet det på Instagram? Ja, den pitsen. Ja, det var meg. Du kan ikke poste sånne uttalser på Instagram. Men det er ikke et uttalser, ikke sant? Det er en vits. Hør du hvor såre det er for blondiner å lese det der? Det er ingen som bryr seg om det. Hva var det? Ja, det er jo lett for deg å si det. Hæ? Pappa! Nei! Ikke et skritt nærmere! Nei! Du må flytte ut! Du har sparket, Synnøve! Hæ? Nei! Aner du hvor dårlig dette er for bedriften vår, kanskje? For da kan du poste en sånn uttalelse på Instagram. Men det er ikke en uttalelse, ikke sant? Det er en vits! Tid her hos oss i Mix er forbi! Du har solgt de siste slørs! Fy faen! Fy faen! Rasist! Ja, hvem er du, liksom? Du kan ikke poste sånn kronikk på Instagram. Det er ikke kronikk, ikke sant? Det er en vits, alle veis om det! Jeg synes det er dum. Nei, du er sikkert kjempesmart. Jeg kjenner deg ikke engang, men du er sikkert... Okay, så hva skjedde nå, liksom? Jeg slo ikke deg nå, ikke sant? Det fikk du også med at jeg ikke gjorde. Backup! Jeg trenger backup! Rone! Hei! Stopp i lovens land! Ned på bakken! Ned på bakken! Okay. Rone! Jeg er veldig rolig, egentlig. Var det du som lagde den hatgruppen imot blondiner? Jeg har ikke laget noen hatgruppen imot blondiner. Nå roer du ned. Se på ham, da. Se på ham. Hva gjorde du nå? Hva var det du? Hun har kniv! Hun har kniv! Hei og velkommen til denne ekstra nyhetssendingen i forbindelse med Synnøve-saken. Statsministeren har i dag erklært unntakstilstand i landet etter hendelsen. Og med oss i studio så har vi deg. Du ble angrepet av blondinehateren Synnøve, stemmer det? Det stemmer. Det var en helt normal dag, og jeg skulle bare ut og vasse. Mm-hmm. Og så helt ut av ingenting, så kommer Synnøve mot meg og spytter meg i ansiktet. Og så slår hun meg, så jeg faller på gresset. Og jeg skjønner jo ingenting, så jeg spør henne, hvorfor gjør du det der? Og så sier hun, du skal dø, blondine! Og jeg blir jo så veldig kjemperedd, og akkurat i det sekundet så hun litt ut som Adolf Hitler. Og så tok jeg fram en kniv og begynte å stikke meg flere ganger, og legene sa jeg hadde flaks som overlevde, for de var så nærme med å treffe hjernen. Og så,
Og så ble jeg liggende da, og blodet fosset, og så vet jeg ikke helt hva jeg hørte. Men jeg tror Synnøve tok opp en motorsag fra Jernia. Hovedmistenkt i saken har stemplet uttalelsen som en vits. Og om vitsen er noe morsom, det skal vi få svaret på nå. Vi har med oss humorekspert og revyanmelder Rolf Gunerius. Og Gunerius, er vitsen morsom? Nei. Vi har også med oss astronom Frode Pettersson. Og Pettersson, er det realistisk å sammenligne intelligent liv i verdensrommet med en blondine? Nei. Saken kan du følge videre på våre nettsider, fordi dommen, den faller i morgen. Dette er en tung dag for meg som statsminister, men også en viktig dag. Mørke og forkastelige holdninger er den største trusselen mot vårt samfunn i dag. Det Synnøve har gjort er en grov undertrykking av de norske verdiene, og hun fortjener sin straff. Det er stor forskjell på å hate andre folkeslag og på å hate sitt eget. Fremmedfrykt må være lov å kjenne på, men å hate sine egne, det er dødssynd. Jeg er stolt over å ha gjeninnført dødsstraff i Norge, og jeg er glad for å være til stede når jeg stikker livet av Synnøve på selveste Nationaltheatret. La henrettelsen begynne. Ta godt imot vår bøddel. Nå begynner det nå! Er det hun? Ja. En blondine, ja. Skjebens ironi, det, ja. Hei! Hei! Ja, det er den siste giftsprøyten vi har, så gjerne vær litt forsiktig. Å nei! Var jeg dum nå? Nei, på ingen måte. Det var sikkert litt ødelagt. Ja, ta så bruk den her, den funker. Ja, ok. Det er feil vei, dessverre. Å nei. Kanskje vi trekker oss litt, ja. Ligger en blondinevits i lufta her. Vi er ved veis ende. Vi er det, og vi har vært så utrolig åpne mot transseksuelle og tvekjønnede. De som lefler med ekstremisme og terrorisme, og de som lager nydelige matpakker. Og hun som postet en vits, fordi hun trodde den var morsom, hvis det viste seg at den vitsen der, den var jo ikke noe morsom i det hele tatt. Man mener jo ting godt som regel, altså... Man mener jo alt godt, men til slutt så ender det jo opp med å ikke gå helt som man hadde tenkt. Altså, gir man noe til en person, så kommer det flere å spørre om de også kan få. Er det sånn da, dere? At vi skal gi bort så mye at vi ikke sitter igjen med noen ting selv? Nei? Og før vi avslutter helt i dag, dere, så lurte jeg på om det var noe snilt jeg kunne gjøre for dere. At det var... Jep. Syng Baba Lille Lam, det får vi til.
kan bandet Baba Lille Lam? Selvfølgelig kan bandet det. Er det Baba Lille Lam? Bæ lille lam, har du noe ull? Nei, nei, kjære far, jeg har kroppen, ja, full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor. Og lopar strømper til bitte lille bror. Ah, da var jeg snill i dag også. Og ta deg for eksempel. Ja, du ja. Ja, du er jo snill mot alle hele tiden. Ja, kjenner du ikke at du tar på litt? At du blir fryktelig sliten av det? Du gjør det. Kom her. Kom opp. Ja. Ja. For det jeg tenkte nå, det var at vi skulle slappe helt av. Og så skal vi ikke tenke på noe annet enn oss selv. Og så skal vi senke skuldrene og ha litt me-time. Pust inn. Og pust ut. Nå må jeg faktisk tenke litt på meg og hva jeg trenger. For jeg må ha me-time. La la la. Gi meg noen slippers og få inn noen små bassenger. Jeg trenger litt me-time. La la la. Jeg har gjort nok i dag, jeg. Du har vært så snill, du Tord. Faktisk vært ganske snill og grei. Jeg nikka pent til en rumener. Klart at også jeg fortjener hvile og ro til meg. I fjor kom noen ungdommer med bøsse hjem på døra. Jeg måtte jo gi noe. La la la. Jeg hadde tross alt ikke gitt så mye ifra før. Hva ga du da? Gavekort til kino. Men hvilken da? La la land. Wow. Veldig bra film. For nå er kvota fylt opp. Når det er nok så sier jeg stopp. Det gjør meg ingenting å sløse. Pleier alltid overøse. Jeg er så snill og god. Yeah. Ja. Åh, shit! Jeg glemte å gi mat til hunden min før jeg dro hjemmefra i dag. Jeg må nesten dra. Ha det bra. Ab, ab, ab. Det skal du ikke tenke på. For nå skal vi slappe av. Nå er det meg. Tid for å kose seg. Masser mine føtter. Unna selv i pleie. De har vært så greie i dag. Tid for behag. Er det noen her som eier en Volvo med et svært flyttelass på? For den ligger oppe på en gammel dame, og hun roper til hjelp og skriker og gråter. Det trenger ikke du å tenke på nå, for vi sender gode tanker, folkens. For det er jo tross alt tanken som teller. Ja. Så se og ta deg en slurk. Og så finner vi fram agurk. Ikke tenk på flyttelasset. Treat yourself. Vi hever glasset. Tid for å plaske. La la la. Han plasker i far. Han plasker i far. Han har vann mellom tærne. Og plasker i et badenann. Dere, det lå en flyktningbaby ut på trappa og gråt så fælt. Og så visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre, så jeg bare tok den med hit. Ja, men se her. Det kan du tenke på nå. Putt ned her. Det er vann nedi der, da. Ja. Nå er det meg. Tid for å kose seg. Den døren. Bort med problemer. Unn deg selv i pleie. Vi har vært så greie i dag. Tid for behag. Babyen driver og drukner akkurat nå. Ja, men du slapp av. Vi kan ikke redde alle i verden uansett. Du har vært så flink i dag, Alfred. Og du har vært veldig grei i dag, Nora. Og Hedda, du er jo alltid så snill. Fader, for en trivelig gjeng vi har! Ja, det er det! Nå er det meg. Tid for å kose seg. Er bort med problemer. Unn deg selv i pleie. Vi har vært så greie i dag. Tid for behag. Åh, hun er så snill. Hun var fin, altså. Hun er så snill. Hun er så snill. Hun
Kjernedame! Ja! Ja! Nå det meg! Tid for å kose seg! Fort med problemer, hun selv i pleie. Vi har vært så greie i dag. Tid for behag. Nå det meg! Nå det meg! Woo! Tid for å kose seg. Fort med problemer, hun selv i pleie. Vi har vært så greie i dag. Tid for behag.